Etter hvert går fint, ja. Men jeg tror du må starte. Og det tror jeg litt med at jeg kan kjennes igjen veldig fort også. Etter hvert går fint, ja. Men jeg tror du må starte. Og det tror jeg litt med at jeg kan kjennes igjen veldig fort også. Så jeg begynner da. Du begynner. Er det ikke en sånn lottoprodukt som heter noe som ligner på Keno? Jo, det er det. Keno? Yes. Det må vi ta tak I. Jeg syns det, og jeg syns at vi skal få svi for at vi ligner på Keno. Vi ringer til, hvem I bandet skal vi ringe nå? Vi ringer til Tom Hugo Hermansen. Hei, det Tom. Hei, Tom. Jack heter jeg. Hei, du. Potter, jeg ringer fra juridisk avdeling I Norsk Tipping. Ok. Vi har forsøkt å komme I kontakt med dere I brevsform angående navnet Keino. Hvor har jeg sendt brev? For jeg har ikke fått det eneste... Gartnet lukka 1. Ja. Det varsel om rettslig stevning. Det går jo på mønsterbeskyttelse av navn. For kort fortalt, vi har jo et av våre spillprodukter som heter Keno. Som heter Keno, ikke sant? Ja. Men det ikke Keino? Nei, men det veldig likt. Altså, Keino kommer ut av Kautokeino. Ikke sant? Ja, det vet ikke jeg, men det veldig likt nei, produktnavn. Jeg vet at Keno det et spill som har vært I blant annet I... Riktig, du kjenner til det, og vi var der før dere, for å si det sånn. Men det ganske enkelt. Kautokeino. Ja, ja. Hvorfor vi heter Keino? På grunn av Keino betyr også vei på både finsk, og det Men det også et mønsterbeskyttet navn. Du, altså dette her... Vi har jo patent på Keino. Ja, dette blir litt sånn bla, bla, bla. Ja, og vi har anmodet dere om å både respondere og ta stilling til alternative navneforslag. Det, selvfølgelig kan du ikke det. Keino blir for likt. Den I-en vanskelig, og, ikke sant? Det to I-er, Keino. Ikke sant? Dette tror jeg ganske lett for en dommer. Det selvfølgelig, altså spørsmålet hva du mener at, og det uansett hva du sier, hva du mener det en skadelig, det ikke noe bla bla? Jo. Jeg spør, hva mener du at vi I Keino, hva det som skadelig for det blir, Keino? Det blir total forvirring. Totalt. Det plakater rundt omkring, ikke sant? Så det, si dere har en konsertplakat da, og så har vi en plakat for vårt produkt, og så tror folk sammenblander det. Men uansett, ikke det bra? Altså det jeg sier... Det bra for dere, kanskje? Nei, for jeg tror ikke de som spiller Keno hører på vår musikk. Nei, nettopp, og det mitt poeng. Eller vårt da. Ja, men det jo det jeg sier. Jeg tenker, da ikke det bare en fordel. Vi har bedt dere ta stilling til. Vi har kommet med noen alternative navneforslag for dere. Kommer alle til å skje. Tingen når du har innarbeidet et navn... Nei, tingen ta et navn som for eksempel vi foreslår for dere her. Kingo, for eksempel. Kingo? Og hvis du skal ha noe spillrelatert, så bingo I stedet for Keno. Bingo ikke mønsterbeskyttet. Ikke bingo? Nei, ikke sant? Jeg kan jo se på dette brevene, og så kan jeg også... Du kan også få snakke med Andrine, som ansvarlig for vårt navneregister her. Ja, det flere bandnavn de kan bruke? Hei, det Andrine her. Hei, Andrine. Ni har fått jättemånga varningar. Og vi har inte fått några svar tillbaks. Nej. Och då måste vi skriva in I våra papirer vilka namnförslagen du vill att Keino ska byta namn till. Ja, är det sant? Kingo, Bingo eller Bongo? Alltså jag kan ta en liten Kingo, Bingo eller Bongo. Nej, alltså vi kommer nog till att heta Keino men Kingo, Bingo eller Bongo. Jag syns Kingo. Tom. Det tok litt tid. Det tok litt tid. Hører du hvem som på besøk hos P4 akkurat nå, eller? Det hører jeg også. Og hun lurte meg veldig alt for dum. Åh, Tom, du gikk 5 på. Dette var veldig gøy. Jeg gjorde det. Ja, det skjønner jeg. Jeg ser det for meg, og så smiler og ler. Takk skal du ha.